Antlyse botten I fjor, tre monsterbakken I Tour de Ski også. Her det en av favorittene norsk-amerikaneren, Torgeir. Ja, og det blir tøff kamp for de norske kvinnene her, ingen tvil om det. Det jo Fosse Solm da, og Flugstad Østberg fra det norske elitelaget her, og mange lovende løpere fra Norges del, men både Italia og Tyskland, USA, Slovenia. Har sterke løpere her. Tjekkia spennende med Janatova. Det mange gode tyske skiskytter også som debutanter I bakken her da. De alle spente på hva de har I vente når starten går nede ved havet. Og da det vel lurt da, å bruke den første kilometeren til to ting, kanskje, Torgeir, og holde igjen litt, men også finne en posisjon I feltet. Ja, altså startrekkefølgen avgjør jo veldig mye her. Ja. Det ingen tvil om at det en stor fordel å starte tidligere. Da kommer man lett opp I en lederposisjon, slik som Ingvild Flugstad Østberg gjør her. Men du har jo fått det på grunn av gode resultater før, da. Så det jo litt fortjent, men den første kilometeren, den er ganske slak, men det jo helt praktfulle forhold oppover her. Nå helt annet enn I fjor, da regnskuret forløste hverandre. Da var det tøffe tak. Da vant jo Laukli på 35 minutter og 16 sekunder. Hun har løpt mye denne sesongen, vunnet Marathon Mont Blanc, blant annet. Ja, det Flugstad Østberg nummer to da, I starten. Det ser ut som Ebba Andersson fra Sverige, som blir veldig tøff å slå selvfølgelig. Legger seg nærmest Flugstad Østberg her. Også Eva Oriots fra Slovenia der, Janatova. Det topp fire her, Fossesholm bak Janatova på femte. Ja, start nummer seks av Helene Marie Fossesholm da, for Eiker Ski og Norge. Var jo offensiv som junior, sa hun, og har kanskje lært litt av det, legger seg litt inn I rekka nå I åpningen av disse 7,5 tøffe kilometerne. Ja, tørr og fin asfalt I dag. Iblant så kan det jo være litt sleipt å gå på rulleski, hvor skia glipper litt grann, og kan være vanskelig å få feste med stavene og så videre. Over noen ferister lagt inn underveis, noen små hopp her, men det bortimot helt optimale forhold da. Kanskje det varmeste laget faktisk for enkelte her. Kan bli varmt under hjelmene opp I solsteika I stigningen. Tunnelen skal vel kjøle litt da. Der det lys nå også. Det har kommet siden en sped start av lysebåten opp I 2010. Så et godt 10 år hvor man har rullet opp her. Mestvinnende på kvinnesiden, Therese Johaug med 5 seire. 30 minutter, 45,4 sekunder løyperekorden som Therese satt I 2021. Bare for å ha nevnt det også da. Ja, og det fortsatt Flugstad Østberg da som sørger for å holde en, skal vi si, en passe marsjfart ut fra start. Det jo en rutinert løper her, selv om det en stund siden hun har gått her faktisk, har stått over noen sesonger. Men Sebe Andersson stoler på Ingvilds åpningsfart her og holder seg på andre. Ja, savnet svensker her, og nå får hun det da, Ingvild. Hun tar styringen, så begynner hun å slinge seg opp over 27 Arnoldsvinger altså. Janatova fra Tjekkia ser vi på tredje her. Eva Oriot, som har vært en veldig god sprinter tidligere I karrieren, slovenske jenta på fjerde her. Vi så jo I vinter at hun begynte å bli bedre på distanseren. Ja, og det må hun ta med seg nå, skal hun komme til topp sammen med de beste. Det jo for så vidt en par innlagte spurter her da, med noen ekstra premier. Ja, en spurt kommer allerede rett før denne tunnelen, og det vel en klokke I potten, rett og slett. Ja, det fine premier å sanke inn på veien oppover. Det Norge foran Sverige. Og her styrer vi unna feristene. Det nok tryggest med rulleski på seg. Den nivåen det lagt over, og disse oppover skal det være mulig å gå rundt da, I hvert fall. Nå det... Det Ebba som utfordrer her, eller? Nei. Sofia Loakley, fjorårsvinner, som du var inne på, med start nummer 9, jobber seg også opp I feltet her. Det Ebba Andersson med start nummer 1, som går frem, faktisk. Kanskje litt overraskende at hun prøver å gå for denne første spurten her, med en markert tempoøkning her. Det rett før tunnelen. Dere ser streken opp. Ebba Andersson leder an, og blir det noe kamp om det? Med Oriots da på bakskiene. Jeg litt usikker på om det der var et reelt rykk, eller om hun bare fortsetter å kjøre nå. Hun jo en utholdenhet som skulle tilsi at hun bare kan fortsette å male på I dette tempo her. Ja da, I hvert fall tar den spurten da. En ekstra premie der til Ebba Andersson. Nå streker det seg ut, nå har bakken begynt for alvor.
Ja, og så skal de inn i tunnelen, og du var inne på det. Det var nok litt dårlig belysning her de første årene, og det greit å ikke være mørkredd inne i tunnelen, men det har blitt bedre lys de siste årene. Det eneste at det kan være litt fuktig luft her, og litt sleipt for rulleskia, at de kan glippe litt grann. Se på den deilige bakken her, da. Og på toppen er det da du kan legge ut på en gåtur til Kjærhagbolten også, ned til høyre da, Lysebotten, eller Lyse, som de lokale også bare sier da. Og de fleste av løpere kommer jo hit med båt i dag, en praktfull oppvarming til dette løpet. Det var ikke en bølge å oppdrive heller, vet du, så ingen kan klage på at de ble ugne på den nydelige reisen inn til start. Så det en opplevelse hele greia. Her kommer Ebba Andersson fortsatt i teta etter at Ingvild Flugstø Østberg har gjort rajobben i starten. Og det vel noe av det vondeste de holdt på å si konkurrere i løpet av året, Torgeir? Ja da, det nok den tøffeste dagen i hele sommer høst dette her. Men vi legger merke til at Eva Orjots fra Slovenia følger veldig fint med her. Ja, og ni er... Sofia Laukli. Ja. Så har disse tre fått en ganske stor luke. Vi ser jo at de norske allerede her, de lå bra han rett før tunnelen, men det har skjedd mye gjennom det partiet. Østberg og Fossesholm i hvert fall. 4 og 5. Ja, og 7 der da. Janatova fra Tjekkia. Som har yppet seg i starten av dette løpet her. Ebbe Andersson i tet her er jo... Kanskje vinteren store løper da. Hun var jo VM-dronningen uten tvil i Planica i vinter. Har jo vært en ulykkesfugl gjennom karrieren. Ble syk til mesterskap i Seefeld i 19. Ble tatt av vinden på 3 millioner OL i 22 for eksempel. Men den sesongen som hun la bak seg nå, der satt det aller meste. Det en tøff trio da, som har fått en liten luke på de norske. Sverige, Slovenia og USA. Laukli vant i fjor altså. Norsk-amerikaneren bor i Oslo nå, er jo sånn norsk på heltid etter hvert nå. Ja da, er vel litt er det Bjørn, pappa der, som dro og studerte, så konkurrerer hun i hvert fall for USA. Lykke ned da til Flugstø Østberg på fjerde. Fossesholm går en del paddling her som vi ser. De fleste i tetene kjører dobbeltland stort sett hele veien opp disse partiene her. Fossesholm varierer litt med paddling i den gruppa bak. Så ligger de på baksida, ligger litt på hjul. Det lov å si det når det rulleski, men det ikke all verden å tjene på det når det så bratt motbakke. 10% stiger jo de siste 6,5 kilometer. Det nesten 10% da. Det sånn. Det Det hadde vært en litt avhengig av hvordan det hadde kommet, men en sånn utenfor kategori, tror det Fransbakke nesten, altså. Ja da, den er røft. Nå går det riktig nok på lette hjul, da. Dette spurtpunkt nummer to, da. Ja. Ut i konsultpunktet. Dobbel Andersson vel, på de spurtpunktene. Ja, rett og slett. Det en avveining. Ligger du bak om å kjempe deg forbi, så koster det så mye at du kanskje slipper etterpå, da. Så jeg tipper det smart godt av de som ligger bak her. Kikker seg litt tilbake, Ebbe Andersson. Kanskje en smule overrasket over at slovenske jenta Orjots såpass fint med her, at Laukli med. Det måtte hun nesten regne med, at fjorårsvinneren ikke gir ved dørene her. Se, det funker å padle også. Altså, her ser vi de to teknikkene, da. Ingvild fremst med stavtak på hvert skiv, mens Fossetål den litt mer motbakketeknikken. Mm, og her ser jeg, da faktisk fjorårsvinner Laukli i trøbbel her. Og det Laukli som ikke klarer å følge faktisk en smule overraskende. Ja, har altså prioritert litt løping da. Satt noen løyperekorder, nevnte dette Marathon Mont Blanc. Har vel også gjort det på et annet ultraløp, så har brukt kanskje joggesko mer enn skisko i oppkjøringen så langt da, Laukli. Mens, skal vi si, disse to comeback-damene, så glipper staven litt grann for Helene også. Kanskje hun begynner å bli litt sliten. Orker ikke å sette staven ordentlig hardt i asfalten her. Ingvild Flugstø Østberg er jo tilbake på elitelaget etter å ha vært ute på sesongen. Bra sesong i vinter, og Fossesholm viste under Holmkollen skishow at hun tilbake. Ja, der vel litt sånn treneren sifra, han drar på brekket litt for Helene Marie Fossesholm innimellom, så at hun går den jevne utviklingstrappa. Det virker jo å fungere så langt i denne konkurransen i hvert fall på Fossesholm. Maler veldig jevnt fint på Ebbe Andersson i teten, og nå begynner vel dette å bli noen meter, gjør det ikke? Jo, det gjør det. Orjot slipper der. Er det sånn at hun ligger litt i midten mellom disse tre snart? Jeg synes nesten... Han hang ut på for lenge, kanskje? Ja, det jo tøft å prøve å henge. Jeg imponert over at hun med helt opp her. Kikker litt på klokka si. Leser vel pulsen her. Kan det være rødt? Sier opps. Ja, det i hvert fall ingen... trøbbel med Ebbe Andersson her, som fortsatt kjører tøft dobbeltdans her. Nesten økte frekvensen litt grann i de, når hun fikk disse metra ned. Ja,
Det flott gått altså. Aiba Andersson. Det blir umulig å gå dette her uten å frekventere hyppig den røde zonen pulsmessig, vi tror, Torgeir. Ja, de må legge opp under da. Ja, må det altså. Rett og slett. Det liksom ikke noe sted å hvile. Kanskje noen svinger at du føler du kan gå litt ut og få et pusteskjær, men det vel det, sånn som det stiger opp her altså. Det sånn ut altså. Så det disse to, vi har funnet tonen underveis her, Flugstad Østberg og Fossesholm. Men de taper fortsatt ganske mye til Teten og Ebba Andersson da. Stille samtale utad, men den indre samtalen tøff, for der det, oi. Se bak i bildet, nå jo Løkli i ferd med å hente inn Oriots her. Ja, mulig, Ebba hang på litt for lenge, det en klassiker det, men det lurt å prøve, eller bra gjort å stå i det, og da Andersson, ja. Der, må det være 10, 12, 15 sekunder det der. Ja, men se her, Ebba Andersson har snakket av litt grann, og Løkli går jo fortere enn Ebba Andersson og nærmer seg faktisk litt på andreplassen her. Ja, begynte å sette inn en liten tur på nå, Løkli. Ja, vant i fjor. Da ser, kan du i hvert fall bakken godt. Han ser jo Ebba Andersson foran seg oppe der nå. Det har vært opp i 17-18 sekunder, det har vært inn 12 sekunder nå. Ja, det 11-12 ved den ene sidemarkeringen opp å si, stripa på veien der. Ja, gjelder at hun ikke går og har brent for mye krefter i starten her, Ebba Andersson, selv om hun skal være veldig god til å holde stigningene opp her. Ja, kikker seg litt tilbake, det ikke helt tilfeldig. Nei, det ikke det. Han gjør ofte det når man begynner å lure på om jeg går fort nok, kjenner det i armer og bein. Ja, vi har jo hatt Therese Johau her, Heidi Weng, vi kunne gjerne hatt en Frida Karlsson også, men Ebba Andersson jo... Skal vi si den store favoritten på forhånd her, og ser ut som hun står imot amerikansk-norsk støt her. Ja, det Løkli som da datt litt ned på tredje når Ebba Andersson forsvant, og så har hun gått forbi Eva Orod, så har vi en bra luke både bakover og kanskje for lang fremover også, det får vi finne ut av. Og så det norske kampen bak her da, Flugstad Østberg og Fossesholm, det ser ikke ut som det blir norsk på pallen her. Det fine takter av begge to dette da. Jeg synes det ikke noe drømme, skal vi si, løype eller særlig løype for disse to det her. Altså, Ebba Andersson kommer jo mer til sin rett i en sånn stigning. Da får man i hvert fall en god test på om treningen har vært bra, for her ærlig arbeid for motoren oppover i bakken. De holder dobbeltdans nå, altså. Ja, det gjør det. Løkli øker mye ned til Oriots her, som det begynner å bli preget nå. En tidligere sprinteren som trener mer mengde nå, og satser mer på utholdenheten enn det hun har gjort før. Ja, det i hvert fall imponerende hvis hun holder seg foran de to norske og havner på pallen i lysebåten nå. Ja, svaret fint til Badnarsson her nå. Det skal ikke være noe trøbbel nå. Går jo for Piteå Elita, litt nord i Sverige. Charlotte Kalla, som gikk for samme klubb, vant jo lysebåten her for 6 år siden. Ja, vært svensk øverst på pallen i lysebåten opp tidligere i historien, som strekker seg tilbake til 2010. Ja, han kommer seg fint tilbake, har ikke gått på noen smell her. Selv om Løkli begynte å yppe seg litt grann ned i bakken, så har Ebba Andersson klart å øke luka igjen nå. Ja, går fint alle de tre i tett. Smil, synes jeg det står overalt her. Det vel mer sånn litt skjeve grimaser når det lugger fra hårfest og ned til under tåneila i melkesyre og smerte opp denne bakken. Vi nærmer oss toppen nå. Det kommet opp i øpne landskap for Ebba. Ja, trivs best der, sier Ebba. Ja, det går veldig, veldig, veldig bra altså. Ja, det sterker de også. Kvinnene kjører dobbeltdans hele veien opp her. Ebba Andersson med litt tyngre gir da enn det Sofia gjør. Orker jammen å skyve ganske kraftig hver eneste gang. Ebba Andersson nærmer seg målområdet nå. Han ser det snart øverst til høyre i bildet. Der målstreken. Den etterlengtede målstreken. Her akkurat hit, men ikke så mye lenger. Man skal orke. Det ser skiltet der også. 10% oppover, men hun har danset som en dronning i motbakke her, Ebba Andersson. Det var en oppvisning. Dobbeldans så langt vi kunne se opp hele denne stigningen. Altså, det er opplevert. Ja, og gjør som Charlotte Kalla har gjort før da. Vinner lysebåten opp. Det bare å gratulere.
jevnt, hardt, ingen klarte å henge på. Det kjører til Eva Andersson og Sofia Laukli, som vant i fjor, gjør det å jagge meg bra i år også, med en fin annen plass. Det går vel sågar enda litt fortere enn i fjor faktisk. Det var bare at Eva Andersson var umulig å ta denne dagen her. Så da har nok Laukli også fått gode svar, og det må vel også denne kvinnen ha fått da, som skulle da trene seg over til å holde litt lengre distanser. Ja, hun vant jo noen sprintprologer tidlig i karrieren som skremte vannet av alle egentlig. Hun overrasker oss litt her altså, med meget sterkt distanseren. Det var Rots da på tredje plass. Så var det... Norske kampen? Ja, der var det vel bare Ingvild igjen, var det det? Det var Fossesom. Ja, preget litt lenger ned, og så har hun sluppet Ingvild på slutten, men blir nummer fire i hvert fall, Flugstad Østberg. Ja, ikke så langt bak heller. 1.32 bak Ebbe Andersson. Det en ganske normal avstand, tror jeg, denne løypa her. Godt jobba. Og Fossesom må da inn på en femte. Synes det var fint også. Ja, hun er på vei. Disse, begge de norske her er på vei tilbake, altså. Godt jobba. Ebbe Andersson, gratulerer med seieren. Hvordan vil du beskrive den turen opp her? Men det var fin, men alltså, oavsett hur pigg man är så tar backen verkligen ut sin rätt. Och det är ibland utmanande att inte förivra sig. Vad var taktiken din? Min taktik var att bara få en kontrollerad start och gå rygg fram till backen och sen därifrån bara hålla min egna pace och se till att den är jämn. Och det kändes ändå som att jag lyckades hålla hyfsat, men jag fick kämpa lite för det på slutet. Sofia Laukli, fortell om den kampen här. Ja, det var väldigt väldigt tungt. Jag försökte få hålla med Ebba, som var kanske lite dumt. Hon är i form, men jag ville vara med gruppen, så jag var med henne i tunneln och så jag tänkte jag här har jag inte igen, så jag droppade lite, men så såg jag att det blev inte sån väldigt stor gap. Så jag bara började göra mitt eget igen. Och det blev, jag trodde kanske det skulle bli färdig för det var, så jag gav lite för tidigt tror jag. Och egentligen så trodde jag att jag skulle inte komma till mål. Jag trodde att det var sån fem stycken rätt bak mig. Så det blev, jag syns det var lite tyngre i år än i fjol. Kanske med varmen, men jag är väldigt väldigt förnöjd och ja, jag trodde det var någon säger att jag visste inte hur det skulle gå, men det var väldigt bra. Our commentators are a little bit surprised, are you? Yeah, well, I was expecting that I will race good, but not as good as I did. So, yeah, I'm a little bit surprised, but I know what I'm capable of. So, this is just a proof to me that I can do it. Lista her da, det Ebbe Andersson, Sofia Laukli, Eva Oreuts, og så de to norske, Østberg og Fossesholm på fjerde og femte. Janna Tova har også gått oppe der lista videre. Skiskytter Kalkenberg på en fin tolte, blant annet da, på resultatene i Lysebotten opp for kvinnene. Så her ble det.